Hi, we're Datarock. We're now going to sing a traditional Norwegian Christmas carol. På lovensitternissen med sin julegløtt, så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han så glad, for julegrøtten vil han gjerne ha. Og rundt og springer alle de små råtter, og de skotter, og de skotter. De vil så gjerne ha litt julegrøtter, og på en, to, tre, så de vekk i en sekk. Happy Christmas! Happy Holidays! God jul!